Kjære publikum, for en fantastisk sesongavslutning. Det en dag som veldig mange av oss har gruet oss veldig til. Det trist, vondt, nesten uvirkelig at vi ikke skal få se og høre deg her på denne scenen med Terje. Det ca. 40 år siden jeg hørte deg for første gang på Youngstorget. Det har blitt utrolig mange forestillinger gjennom snart et halvt århundre. Det helt bevirkelig. Hilsen fra et takknemlig publikum.